Lønner det seg å handle dagligvarer i Sverige? Hei, jeg er Jerknatten Rune fra jerknatt.com, og i denne videoen skal jeg prate om harryhandelen til Sverige. Hva bør du handle? Er turen i det hele tatt lønnsom? Mange nordmenn handler dagligvarer i Sverige fordi de sparer penger på å ta seg en harrytur. Men det er viktig å konsentrere seg om varene en sparer mye på å kjøpe, og for all del ikke glemme at det er noe som heter reisekostnader, ellers går fort vinninga opp i spinninga, vet du. Hvem reiser til Sverige for å handle? Du har kanskje ikke regnet på om du sparer penger på å reise på tur til Sverige for å handle? En undersøkelse utført av Norges Handelshøyskole viser at 6 av 10 nordmenn har handlet dagligvarer i Sverige siste år. Ifølge undersøkelsen er det folk i Østfold, Vestfold og Akershus som er ivrigst på å dra over grensa for å handle. Men jeg tipper også at en god del folk fra Oslo og Buskerud tar turen. Jeg selv bor i Buskerud og handler et par ganger i året i Sverige. Og det hadde jeg ikke gjort om ikke det lønte seg, for å si det sånn. De som sjeldnest reiser til Sverige er naturlig nok de som bor lengst unna. 24% av vestegdene handlet i Sverige siste år, mens andelen var 29% i Rogaland og i Sogn og Fjordane. Jeg synes da faktisk dette var nesten høye tall, jeg da. Nå tipper jeg nok at tallet hadde vært annerledes dersom jeg hadde tatt med Danmark i undersøkelsen, for det er selvsagt enkle for rogalendinger og sørlendinger å reise til Hirtshals eller Fredrikshavn for å shoppe i utlandet, og det gjør de jo så absolutt. Og for all del, glem ikke at mange trøndere reiser til Storlien eller Åre, eller at nordlendinger som bor gunstig handler i Finland eller Sverige. Men media fokuserer som oftest på steder som Svinesund, Charlottenberg og Strømstad, for det er dit folkemassene fra Norge strømmer til. Husk å regne med kostnadene til selve reisen. Mange antar at det ikke lønner seg å reise til Sverige for å handle. Bilturen og bompengene må en jo ikke glemme. Men å regne på utgiftene er ikke all verdens vanskelig. Jeg har regnet ut hvor mye det koster for vår bil å ta turen til Svinesund. Dersom jeg kun regner med bompenger og drivstoff, ligger utgiften på ca. 350 kroner. Man skal selvsagt også ta høyde for andre kostnader i forbindelse med bilholdet, sånn som slitasje, vedlikehold, spyleveske osv. Det er vanskelig å regne på, så jeg har ganske enkelt satt utgiften vår til Sverigetur til 500 kroner for å ha noe enkelt å forholde meg til. Kloke økonomer hevder også at det innebærer en kostnad at man i seg selv bruker noen timer på en handletur, men det er ikke aktuelt om jeg bytter ut sofakosen eller ettermiddagsturen i skauen med en tur til Sverige. Det er vel ikke så mange av oss som tar oss fri fra jobb for å dra på harrytur. Dersom du skal regne ut hvor mye det koster i rene reiseutgifter, kan du for eksempel benytte deg bompengekalkulatoren til Fjellinjen. Bare søk opp på Google. Da får du opp avstand i kilometer og hvor mye du må betale i bompenger, til og med inkludert brikkerabatt om du har noe sånt. Da har du funnet avstand mellom hjemmet ditt og stedet i Sverige og setter så opp et regnestykke for å finne ut hvor mye du bruker i drivstoff. Hvis du tar gange mil med forbruk, gange med lite pris, så finner du kostnaden i drivstoff. For eksempel 37 mil gange 0,6 liter per mila gange 13 kroner literen gir en kostnad på ca. 290 kroner. Lag en plan før du drar. Det er viktig å huske på at ikke alt er billigere i Sverige. Særlig dersom du drar til et kjøpesenter er det lett å la seg friste til å handle mer enn du trenger. Reiser du på impuls eller for kosens skyld er det lett for at vinninga går opp i spinninga. Klær og sko er fint lite å spare på å handle i Sverige, ei heller bleier som det har vært priskrig på i Norge i årevis. Husk også at det kan være ugunstig å handle store mengder frukt og grønt, for dette er jo matvarer som kjapt blir dårligere. Så om du ikke har planer om å handle inn sunne saker til konfirmasjon, bryllupsfeiring eller andre festligheter, bør du være litt forsiktig med sånne ting. Som alltid bør du også for svenskehandelen ha en handleliste. Det er jo faktisk enda viktigere når du kommer til svenske matvarerbutikker som inneholder mange flere varer, og dermed fristelser enn norske Kiwi, Rema, Meny eller hva de nå heter. Hva handler så nordmenn i Sverige? Planlegger du godt å handle for så mye du har lov til å innføre og har plass til i bilen, er det selvsagt nok av penger å spare på å handle i Sverige. Men det er nok smart å ha plass hjemme i fryseren og kjøleskapet. Vi vil jo ikke spise opp alt i løpet av få dager, ikke sant? Jeg tok en kjapp spørreundersøkelse blant medlemmene i Facebook-gruppa Sparetips og triks i hverdagen for å finne ut hva de handler på harrytur til Sverige. Og der kom fram kjøtt, brus og søtsaker, ost, smør og andre meieriprodukter, alkohol, vaskemiddel, tobakk og snus, tørrvare, dyremat, glutenfrie produkter, vegan- og vegetarprodukter.
Det særdeles mye å spare på å kjøpe kjøtt i store pakninger. Med plass i fryseren og litt jobb fryser du enkelt ned i mindre porsjoner. Det samme gjelder for ost og smør også, fungerer fint å fryse ned. Når det gjelder hva slags kjøttvarer, så pleier rutinerte harryhandlere å peke på grillmat, kjøttdeig, andebryst, lammekarri, bacon, kyllingvinger, kebabkjøtt og sånt. Av meieriprodukter lønner det seg å kjøpe alt av vanlige oster, vel, kanskje med unntak av brunosten, men også mozzarella, fetaost og smør. Mange tror at den nødt til å kjøpe alkohol, tobakk, brus og søtsaker for at en svensketur skal lønne seg, men det stemmer definitivt ikke. Men du på jakt etter sånne ting, lønner turen seg rimelig kjapt. Handler du mer de dagligdagse matvarene? Kanskje ikke gevinsten like stor, men så snart du har spesielle matbehov, blir handleturen kjapt lønnsom. Særlig det her for veganere, vegetarianere, glutenallergikere og andre med spesielle matbehov. Her det store penger å spare. Du kan oppleve å få varene til halve prisen av det du må punge ut hjemme i Norge. Husk tollgrensa. De fleste vet vel om tollgrensa på 10 kilo for kjøtt, men den her inkluderer også meieriprodukter. Blir du tatt med mer enn det her, så kanskje ikke turen akkurat like lønnsom lenger, ikke sant? Husk også verdigrensa på 3000 kroner om du ikke utenlands mer enn 24 timer. Det kan fort være smart å ha med seg i alle fall en person over 12 år, for å sikre seg flere kvoter om du virkelig vil slå til. Pleier du å handle varer i Sverige, er det flott om du kommenterer nedenfor og forteller hva du pleier å kjøpe. Har du funnet noe spesielt som virkelig lønner seg å reise over grensa for å handle? Kjekt å fortelle om de gode ideene, så kan vi hjelpe hverandre til å spare mest mulig. Takk for meg! Dersom du likte denne videoen, håper jeg du har lyst til å ta en titt på nettsiden min, jerriknatt.com, og ellers følg meg på sosiale medier som YouTube, Facebook, Snapchat og Instagram. Ha det bra!